toppidrettsfolk, Robert. Det sies at de tåler å ha det veldig vondt. Ja. Ja, skal jeg være med på noe, så er det aldri noe turklasse eller idealtid. Da er det å gi gjerne, selv om ikke jeg er jo ikke noe form til dette her, og jeg løper svært lite, men da er jeg først på nummer på brøstet, da skjer det noe. Ja, hva skjer til vinteren, Robert? Nei, til vinteren så skal jeg ha et rolig år. Jeg og sønnen min skal kjøre Femund. Jeg kommer til å kjøre kortvarianten i Femund. Så det er meningen at jeg ikke skal kjøre i det hele tatt, men jeg har nå kjørt 27 ganger, ja. Jeg skal nå jakte på den 30. gangen, så jeg har ikke lyst til å ha noe oppå, for jeg har jo kjørt hvert eneste år. Dagens Vom Doggrunn, hvordan var det? Nei, det var kjempefint. Det var kanskje litt varmt, men nei, det var helt topp. Det var morsomt. Så det frister til med et mersmak. Ja, Kim Daniel, hvordan var løpet? Du, det var kjempeflott. Man fikk jo se noen av de fineste sidene av det Drammen har å by på. Her nede ved den nye flotte brygga deres, og ikke minst alle de kule, morsomme hundene og alle de rare eierne. Løper du mye med bikkja di? Du, han tar seg av løpinga. Jeg har kastarm og tennisball, og det er noe av det beste han vet om. Så der slipper jeg litt billig unna. Men på sånne dager som det her, så får jeg veldig lyst til å løpe mer, da, kjenner jeg.